Skål! Skål da! Det ble fint da. Fint. Det jeg synes så fint med Facebook, at du uten så mye stress kan dele med resten av verden hvor fint du har det, hva du har på deg, hva du drikker, hva du spiser, hvem du henger med. Hva liker du med Facebook, Dag-Otto? Nei, jeg liker det ikke. Jeg synes det noe forbasket dritt. Jeg har ikke tid til det greiene. Se på deg selv, du yngre enn sønnen min. Skulle vært med ute på jul. Bruk den tiden til å trene i stedet for å holde på det forbasket Facebook. Du kunne jo bare sagt at du ikke likte Facebook. Ja, jeg liker det ikke. Skål. Skål. Uansett hvor man kan man holde seg oppdatert på nyheter og sladder og venner. Unnskyld, bruker du Facebook mye? Vet du at du spør, unge mann. Jeg har vært inne og sjekket et par ganger allerede i dag. Bruker du Facebook mye? Jeg bruker det ekstremt mye. Så mye at jeg har gått glipp av store deler av sønnen sin oppvekst. Jeg gift med Facebook. Jeg elsker Facebook. Jeg har skilt meg fra Twitter, men jeg gift med Facebook. Det mitt... Ja, ja. Du på Facebook nå? Ja, selvfølgelig på Facebook. Jeg bor på Facebook. Jeg kan henge køy på Facebook. Folk bruker jo alt for mye tid på det, ikke sant? Jeg vet jo om spesielt gamle folk som sitter og bruker timesvis hver dag på å se om det skjer noe. Hva ditt forhold til Facebook? Det et ikke-forhold, faktisk. Jeg ikke på Facebook. Morgen? Nei. Hvilket forhold har du til Facebook? Et balansert forhold, vil jeg si. Jeg har min Facebook-profil. Og der legger jeg ut ting som jeg ønsker at flere skal nå, og det har jeg jo skjønt at med nesten over 60 000 som følger det, så er det en større publikasjon der enn der om jeg skriver i en middelstor avis. Det som er sånn kjedelig å lese er sånn hva de spiste til frokost eller noe. Det som jeg synes morsomst, som alle synes morsomst, det at du ser hvor gamle og fæle disse gamle klassekameratene dine har blitt. Ikke sant? Mens du selv holder deg så utrolig godt, de du gikk på skole med for 30 år siden. Jeg synes det kjempegøy. Se at jeg holder meg så mye bedre enn de. Jeg har en utarbeidet strategi som jeg har brukt en del år på å finne ut av når det funker og når jeg får flest likes. For likes er viktig, for da oppnår jeg viraleffekten til Facebook, og den vil jeg. Så jeg har et absolutt bevisst forhold til hvordan jeg oppdaterer, og når og hva jeg oppdaterer med. Ja da, tre ganger for dagen, når klokkesletten er ganske nøye planlagt. Hvordan bruker du Facebook? Jeg bruker det til å krangle med folk, jeg bruker det til å finne morsomme nyheter, bruker det til å spørre folk om tips. Hei, jeg trenger en rørlegger, jeg har lyst på en ny hund. Er det noen som vet om en morsom fest i nærheten? Så du føler ikke at Facebook er noe for deg? Nei, Facebook det faktisk noe for ungdommen, noe som ungdommen liker. Jens Stoltenberg har nesten 300 000 mer enn det. Ja. Stykke å gå. Ja. Ja. Det hadde vært noe. Det hadde vært noe. Takk skal du ha. Vær så god.